Det var dårlig sidste. Må jeg telle til tre? Så skal jeg lukke opp øynene deres og være tilbake her og nå. En, to, tre. Rise and shine. Kan dere ta dere en av skoene deres? Så legger dere dem foran dere. Legger dem der. Sånn, ja. Veldig bra. Da går vi tilbake for stappen. Jeg klapper en gang i hendene, så får du tilbake igjen og sover. Just en gang slapp. Når jeg teller til tre, så vil dere se foran dere tre nydelige små kattunger. De er fantastisk nydelige. De kan dere klare seg hver, og om dere så ikke ligger dem, så kan dere ikke være, for de er bare snille. De er bare de som smilende små kattunger liksom, som ligger foran dere. Og de lukter utrolig godt. Fantastisk godt død, og dere ønsker på stedet. Så skal dere bare lade, de er 3-4 uker gamle. Og når jeg teller til tre, så er det en situasjon dere befinner i, og dere kan lukke opp øynene og se kattungen foran dere, og dere kan hente hver deres. 1, 2, 3. Så lukke opp øynene og se hva som er foran dere, da. Har dere sett? Hva er det hentet? Ja, og sette dere tilbake i stedet. De var fine, da. Hva heter... Har dere noen navn med dem? Pussy Lille? Og din katt, har du noen navn med det? Heter bare Pussy. Og din heter Kippe, ja. Og så kjempebra. Kan katten din noen triks? Har du lært den til det? Ja. Kan du vise oss til det? Jeg må spørre om en ny først, da. Ok. Er det genert? Okay. Men jeg vet at du der borte, du har en katt, det vet jeg, men kjenner jeg deg før. Den er utrolig bra på å trikse. Å lage triks og hoppe og gjøre noe hindre, eller hva det måtte være. Kan du vise oss? Den klarer det, ja. Kan du vise oss det? Oi! Så vil jeg bare pisse. Nei, det skal skje nå. Det var litt uveldig, da. Det tørker jeg heldigvis. Ja. Ta så legger den foran dere igjen, dere. Så vi skal finne på noe mer. Det er fantastisk. Så.